Ja, god morgen, kaffedrikkere. Kaffe, det er sunt, det. Det er de beste antioxidantene som finnes. Forebygge prostatakreft, og ja, det er ikke måte på hvor positivt det er med kaffe. Jeg sitter og hører på nyhetene, det gjorde jo for så vidt mye i går også, fra denne store brannen i Lærdal. Det høres jo utrolig tragisk ut. Ja, værmessig så ser denne dagen ut til å kunne bli ganske brukbar. Så vi får følge med på værbloggen litt senere. Og så har jeg blitt bedt om enda en gang å fortelle den Twitter-adressen hvor du finner alle mine daglige blogger. Det er altså veldig enkelt. Etter Twitter.com så skriver du en skråstrek, og så skriver du TV Arel i ett ord. Du trenger ikke bry deg om store og små bokstaver, for det er ikke case-sensitivt, men altså TV Arel i ett ord, og så sånn underscore, som lav bindestreg, live, L-I-V-E. Hvis du skriver det, så kommer du inn på min Twitter-konto for blogger, og der kan du ganske enkelt bare klikke at du vil følge den kontoen, og så får du alle oppdateringene. Så enkelt er det. Jeg får se om jeg ikke kommer tilbake med en blogg senere i dag, når vi får se hvordan det går, dette her med været. Det er tidlig det nå, så faktisk, ja, det er nesten mørkt ut, du kan se. Det er ikke akkurat sånn som vi liker da, sånn himmelmessig ennå, så det er litt tyer, men jeg får håpe på det beste. Skal ikke fordømme en dag bare på grunn av de fem første minuttene av den. Nei, det har jo gått mer enn 5 minutter siden det ble lyst, men veldig ofte så synes jeg at det sånn skydekk og sånt forsvinner i 11-tiden på formiddagen. Så vi satser på at det skjer i dag også. Og han tenkte en tur til Badeross i dag. Jeg vet ikke helt om det blir da, for dette Paco også har snakket om en tur innom. Så hvis Paco kommer litt tidlig, så tar vi en tur til Badeross etterpå. Men ellers så blir det en tur til Badeross i morgen. Ja. Det gjelder for å bytte noen harddisker, for de hadde et tilbud som ikke var så veldig godt, viste det seg. Og det hadde jo for så vidt innrømt, og at Bart måtte bare komme og bytte det, sa de. Så det må jeg gjøre. Ja, vi snakkes. Nå skal jeg kose meg med kaffen. Det må du også gjøre. Husk, antioxidanter og mot prostatakreft, kaffe.